What? Det er ikke forventet. Hei, jeg heter Siri. Hei, jeg heter Kevin. Jeg heter Even. Jeg heter Charlotte. Nå skal jeg ta quizzen Hvem er du i Snøfall? Jeg tror ikke jeg blir Frida. Jeg tror jeg blir Rutt, for jeg er ganske asosial iblant. Jeg tror egentlig at jeg blir Pi. Kanskje jeg blir sånn Selma, eller noe i den duren. Årets første snø kom i natt. Hvordan reagerer du? Får lyst til å komme deg ut i skogen og leke med en gang? Juhu, det ønskes meg aller mest. Finne frem en spade og begynner å måke. Synes du var bedre i går uten snø? Det blir så koselig inne når det er snø ute. Snø er ganske overrated, egentlig. Det er ganske fint inne, med kakao og TV. Jeg tror jeg tar B. Jeg tar det fordi jeg er langrennsløper, og da trenger man faktisk snø. Jeg er ikke en som på en måte leker så mye lenger, men jeg gleder meg alltid til snø. Snø gir jo sånn julestemning og sånn, det er litt hyggelig. Hva er favorittfargen din? Blå, grønn, grå, rød eller gul? Den er blå. Rød. Grå er vel egentlig ikke farge, så kanskje rød da? Rød. Det har alltid vært. Du flytter inn noen nye nabolaget ditt. Hva gjør du? Slår av en hyggelig prat med dem? Tar med noe godt bort til dem og gir dem en velkomstklem? Har lyst til å bli kjent med dem, men vet ikke helt hva, om jeg tør å si hei. Her har du flyttet inn noe nye, når da? Bryr meg ikke. Jeg er en veldig pratsom person, så jeg tar og slår av en hyggelig prat med dem. Jeg er litt sånn rotet av meg, så det er kanskje det. Men hvis jeg hadde møtt dem, så hadde det vært A. Noen sier noe uhøflig til deg. Du gir dem en klem. De mente det sikkert ikke. Blir lei meg og vil bare være alene. Ja, ja, dem om det. Jeg gidder ikke tenke på det. Noen sier stygge ting. Sånn er det. Eller blir skikkelig sint og vil ta hevn. Jeg tror jeg er det. Noen sier stygge ting. Sånn er det. Kanskje det. Så A er litt sånn urealistisk. Jeg tror jeg tar C. Det gidder ikke å tenke på det. Ja, ja, dem om det. Noen har ordnet overraskelsesparty for deg. Haha, elsker det. Juhu. Det var snilt gjort, men til meg. Hvorfor det? Jeg er med, bare det ikke blir så vilt. Blir for vilt og kaotisk. Det har jeg ikke tid til. Jeg lurer kanskje litt på hvorfor. Se da. Jeg tar B. Det var veldig snilt gjort. Hvis noen arrangerer et party bare for meg, så er det veldig hyggelig. Så jeg blir jo med på det. Altså, det er dritgøy med overraskelsesparty. Det beste med julen er all den gode maten, alle gavene, alle de glade barna, og ha fri. Har ikke tid til julet. Altså, gaver er jo... Nei. Men du er ærlig. Ja. Jeg tar gaver, ja. Jeg elsker jul. Det er spesielt deilig å ha fri. Det må nok være det. Du finner 1000 kroner på gata. Hva tenker du? Jeg fant den, den er min, eller jeg må finne eieren. Det er litt vanskelig å finne eieren, da. Så jeg tror nesten jeg må ta av. Jeg tror jeg tar den, ja. Sorry. Nå er det jo litt vanskelig spørsmål, da. Fordi at enten så ser man at eieren misser den, eller ikke. Men hvis jeg bare finner det, så kan jeg ikke gå rundt og lete liksom etter eieren. Jeg tar den. Kanskje finne eieren. Det er litt sånn slemt å bare ta 1000 kroner fra noen. Mobilen din går tom for strøm. Hva tenker du? Bra, så slipper jeg å tenke mer på den. Endelig kan jeg få lest den nye boka mi. Hvem er det? Liker ikke å sitte stille, så mobiltelefonen er ikke min greie. Godt å bare ligge på sofaen og se i taket da. Finner på noe med noen venner. Jeg tar C. Jeg liker ikke å sitte stille. Jeg tror jeg finner på noe med venner. Antagelig finne på noe med venner. Kunne vært hvor er laderen, men jeg tror jeg tar finne på noe med venner. Til jul ønsker jeg meg. En klem, en uteleke, bøker, snø, fri. Jeg tar B. En klem da. En klem. Det har vært jul hvor det ikke har vært snø, og det var veldig trist. Så derfor ønsker jeg meg snø til jul. Håkon! What? Det er ikke forventet. Ja. Hjerterud. Jeg blir Hjerterud. Jeg er fornøyd, ja. Hjerterud er kul. Jeg er fornøyd. Og fin definisjon, altså. Ja, egentlig. Den er ganske hyggelig.